Da er vi redo for Stryn Motorfestival 2022. Men det er bare jeg som er klar da. Hold den oppe til sånn, men sånn. Ja.
Andreplassen, folkens, for dagens burn-out går til, hva du sa? Til nummer 7, Espen Stølen, Ford Mustang, 69 modell. Fornøyde? Ja, det gikk vel greit. Jeg mente du skulle vinne, men greit. Du burde ha vunnet bare på Sveits. Og den var meget, ja, jeg synes den var jævla fin, jeg. Trenger noe kvike med den, da. Men har du flere barnedsløp i år, eller kommer du hit neste år, eller? Det blir sikkert noe mer. Det blir noe mer? Ja. Tøff bil, tøff kar. Blir ikke det kvinnfolk på deg, så blir ikke det på noen. Ja, det tror jeg. Yes. Gi deg applaus, folkens, nummer 2. Og vi skal kåre vinneren. Ja. Nummer 1. Første premie går til en fra Laustad. Karl Petter Haugen. Dodge Ram. Gi deg applaus, folkens! Vi har vinneren her. Ja.